Er dere klare, jenter? Kjør! Bli med på sykkelskyting sammen med Hedda og Charlotte. Sykkelturen går denne gang til vakre Grenland. Ja, dette kaller jeg føling i fjæra. Et lite skis, det må vi ha. Og Didrik Soli Tangen blir jentenes sykkelguide. Jenter på jul på TV 2 mandag klokken 20.